og 4. klasse på Kragerø-skolen. Og Renate og Ingunn som har hatt ansvar for det. Nå kan dere få lov til å gå ned og få is etter hvert. Eller vil dere stå her? Og stå rolig, da. Vi skal nå få høre tale for barna. Det er hyggelig å få presentere Hege Sunniva Bjørkjær og Camilla Bjørkjær fra 7. klasse på Levang skole. Nå gleder jeg meg til å høre talen deres. Vær så god. Kjære alle sammen, og gratulerer med dagen. Endelig er det 17. mai. Dette er kanskje den vakreste dagen i året, og vi er samlet for å feire vår nasjonaldag. Både barn og unge er dag som et lite eventyr. Vi samles for å gå i tog, spise is og heise flagget. Det er liv og røre i gatene, og vi feirer at over 200 år siden vi fikk vår egen grunnlov. Det er på start på det frie, demokratiske samfunn vi er en del av i dag. Ja, vi elsker dette landet, heter nasjonalsangen vår. Bjørnstjerne Bjørnson skrev denne sangen i 1870. Det var han som organiserte det første barnetoget. Han beskriver så fint i sangen hvordan landet vårt ser ut, og vi setter pris på vår natur. Henrik Wergeland var en av de første som jobbet for at 17. mai skulle bli en festdag, spesielt for barna. Han skrev barnas nasjonalsang «Vi er en nasjon, vi er med». Han holdt også den første 17. mai-talen i 1833. Wergeland ble kalt 17. mai-kongen. 17. mai handler ikke bare om historie og tradisjoner, det er også en feiring av Norge slik det er i dag. Vi lever i et flerkulturelt samfunn, og vi må ta vare på og bygge opp en felles fremtid. Vi lever i et samfunn basert på frihet, samhold, respekt og toleranse. Vi har rett til å si, tenke og tro det vi vil. Tilsammen gjør dette Norge til et trygt og godt sted å vokse opp i for barn og unge. Dessverre finnes det millioner av mennesker som lider på grunn av fattigdom, sult og undertrykkelse. Derfor er det kanskje ekstra viktig at vi hjelper andre, også utenfor Norge. Tenk bare på båtflyktningene som forsøker å reise over Middelhavet for å skaffe seg et bedre liv i Europa. Demokrati, ytringsfrihet, religionsfrihet og menneskeverd er verdier som nasjonen vår har bygget på. Vi har vist verden at det er mulig å møte ondskap og terror med kjærlighet, samhold og blomster. Det at vi lever i et demokrati forplikter oss til å delta i samfunnet. Dette gjelder like mye barn som voksne. Som elevrådsleder ved Levangshøg skole har jeg fått være med på å gi min stemme i ulike saker på skolen vår og i kommunen. Jeg synes det er spesielt viktig at vi barn blir hørt i samfunnet. 17. mai er en samlende dag med folkedrakter og tradisjoner fra hele landet og fra andre nasjoner. Vi møtes og skaper små og store fellesskap i nabolag, idrettslag, korps, barnehagen, skolen, kirken og andre steder. Det er summen av alle de små og store bånd som knytter vår lokalsamfunn sammen. Vi er stolt av å bo i Norge og i vakre Kragerø. Vi er stolt av å være elever i Levangshøg skole. Dette vil vi ønske dere en god 17. mai og hjertelig til lykke med dagen. Oppmerksomhet for at dere står her og prater til alle som er her og hører på. Tusen takk! Vi avslutter nå med å synge vår flotte og kjære nasjonalsang som ble skapt i ord og tone av fetterne med røtter i Kragerø, nemlig fra Nordreparken her borte. Og fetterne, det var jo dikteren Bjørnstjerne Bjørnson og komponist Richard Nordrop. Nå med musikk fra Kallstadkilen og Klare musikkkorps stemmer vi nå alle i og synger ja.